altså, hør her. Han er jo så sprutehakke forelska. Og han vil jo ikke fortelle meg noen ting. Det er jo et hemmelighetskremeri som altså, jeg lurer på. Kan ikke du være litt sånn spaner? Spaner? Ja, span litt. Ta nå kikkerten din, og så har du den sånn i tilfellet. Vær sånn litt, vær sånn at du kan liksom ut i hagen, så leker du at du ser etter elg eller et eller annet. Nei, jeg vet ikke hvordan jeg satt opp her. Han har ikke sagt noe mer. Nei, han har jo ikke det. Jo, han sa at han syntes hun var litt pen. Så sa han, hva det var han brukte for uttrykk? At han syntes det var en stor utfordring. Ja. Men du, vil du komme inn? Vil du ha en kopp til? Ja, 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 ja. Ja, ja. Heia! Nei, men... Se hva det er du døpte i den der vakre kroppen din. Ja, jeg får også faktisk litt vondt i sjela mi å tenke på at du tenker på kroppen.